Du trenger å beskytte din bedrift mot angrep fra kriminelle på internett. Det viktigste og enkleste du kan gjøre er å beskytte endepunktene dine. Managed Endpoint Protection er en tjeneste vi i IntelliSec har laget for å beskytte endepunktene dine. Altså alle PC-er, mobiler, nettbrett og servere uten at det krever noe av deg eller dine ansatte. I portalen får du raskt overblikk om hva som skjer i din bedrift. Her ser du tjenestene fra IntelliSec som aktivt beskytter bedriften din. Slik ser det gjerne ut for en normal bedrift. Her er det altså flere potensielle trusler å ta tak i. Alle oppdagede trusler blir stoppet umiddelbart, og vårt operasjonsteam behandler de fortløpende. Dersom du trenger å foreta deg noe, varsler vi deg direkte. Det kan for eksempel være at du får en mail om å fjerne programvaren på et nettbrett, eller at det blir lagt en strategi for å unngå visse typer angrep på serverne dine. Vårt team av sikkerhetseksperter følger alltid med på dine trusler, og du kan enkelt se hva som jobbes med, hvor trusselen ligger, og hvordan det blir løst. Tjenesten plukker opp trusler som et tradisjonelt antivirusprogram aldri ville sett, og vi tar også en mer aktiv rolle for å stoppe de truslene. Her ser vi et eksempel hvor en bruker laster ned en infisert fil, og tjenesten har derfor stoppet brukeren fra å åpne filen. Operations-teamet blir varslet som en del av prosessen, og gjør da en vurdering av omfanget og bestemmer om videre tiltak bør gjennomføres. Vi vil ha tjenesten kontinuerlig og sømløst oppdatert på alle nye typer trusler som finnes der ute, slik at du kan være sikker også i fremtiden. Er du klar for å sikre bedriften din? Ta kontakt med oss i IntelliSec.